Så jeg trodde aldri i livet at Synnøve kom til å få noen rolle når jeg hørte at hun var prøvefilmet. Så ba jeg de om å prøvefilme henne. Hun gjorde den vanskeligste scenen i manuset. Hun gjorde det helt fantastisk. Vi ble kjempeimponert. Det var kanskje den castingbeslutningen jeg var mest usikker på ville fungere. Hun har aldri spilt i film før. Hun kommer fra et helt annet yrke. Hun jobber egentlig som journalist. Og jeg selv var, liksom, altså, det var egentlig ganske sånn far-fetched for meg, også, en filmkritiker, og på en måte aldri har gjort sånne ting før. Og har blitt fortalt at det var Aksel som pushet på dette. Morten syntes det var helt absurd, har jeg hørt. Han var ikke interessert i at jeg skulle prøve å filme i det hele tatt. At det betyder ikke riktig noe i situasjonen, om man har arbeidet i 20 år, eller om man lige har begynt. Det eneste det handler om, det er om man er i stand til å være til stede i øyeblikket, om man er troverdig. Man kan formå å være til stede i øyeblikket. For hun hadde noe sånn veldig modig, ærlig over seg. Og så har hun dette veldig klassiske, modellpene utseende, samtidig som hun er nesten 1,84 høy. Det er noe som er fantastisk i og med at Aksel skal jo være lavere enn det han er i virkeligheten. Filmen handler jo mye om relasjonen mellom Roger og Diana. De har en del issues her imellom som de må løse. Dianas rolle i filmen er å fære et mysterium som Rogers reise handler om å finne ut av. Så du i kne her, og så kom du ikke ut? Jeg ble litt bekymret. For hva da? Ingenting. Synnøve er en jente som har enorm integritet, som var nødvendig for den karakteren. Hun er intelligent, som gjør at hun forstår karakteren. Men hun har også en intuitiv kraft som skuespillerinne, som er beundringsverdig.